Hei og velkommen til en status for våre fond i mars. Vi starter med å se på hvordan aksjefondene våre presterte. Alle aksjefondene leverer positiv avkastning, og Skagen Global har tatt godt inn på sin referanseindeks. De øvrige aksjefondene ligger fortsatt litt bak sine indekser. Ser vi på kvartalet under ett, så er bildet det samme. Aksjefondene har levert god absolutt avkastning, og Skagen Global og Skagen M2 er begge i nærheten av sine referanseindekser. Når det gjelder rentefondene i mars, så er det moro å se at obligasjonsfondet Skagen Kredit presterte bedre enn sin indeks, mens Skagen Tellus altså havner litt bak i mars. Ser vi på rentefondene for hele kvartalet, så er bildet det samme. God avkastning på linje med eller bedre enn indeks. Vi beveger oss over til de selskapene som har bidratt positivt og negativt til fondenes avkastning i mars. For Skagen Global så var det Samsung Electronics og Roche som var de beste bidragsyterne til fondets avkastning. Også AIG fortsetter å utvikle seg i riktig retning. State Bank of India hadde en dårlig måned og underpresterte i forhold til den indiske bankindeksen. SBI var blant de dårligste bidragsyterne sammen med Banrisul og China Unicom. For Skagen Contiki så finner vi den kinesiske bilprodusenten Great Wall Motor på toppen av lista. Selskapet offentliggjorde ganske gode februartall og bekreftet lanseringen av sin nye high-end SUV. Den nye modellen kommer for salg i Kina i april. Samsung Electronics bidro også godt etter at deres nye mobiltelefon S6 fikk god mottakelse blant forbrukerne. På den andre siden så finner vi Vale, State Bank of India og Banrisul. Vale har møtt motvind fra både dårligere økonomiske tider i Brasil og lavere jernmalmpriser. Også for Skagen Vekst så var Samsung Electronics en god bidragsyter sammen med programvareselskapet SAP og Danske Bank. Og på taperlisten så finner vi tre norske selskaper denne gangen. Norsk Hydro, Solstad Offshore og Ganger Rolf. I første kvartal så har forvalterne kjøpt og solgt en hel rekke selskaper, og det vil ta for lang tid å komme inn på alle. Men jeg anbefaler å ta en titt i statusrapportene våre, eller sjekke de enkelte fondenes porteføljer for å få den fulle oversikten, og det gjør du på nettsidene våre. Ja, det var høydepunktene i mars. Om kort tid så legger vi ut vår ferske markedsrapport. Og hvis du ikke får den i postkassen din lenger, så har det en helt naturlig forklaring. Du får den elektronisk i stedet. God leselyst, og takk for at du så på.